Mega problem, Svein. Mega problem. Ok, kom her. Det er en sånn dum katt her. Få han vekk. Dum katt? Ja, få han vekk. Det er bare en katt, Bjørn. Kom her, bussen. Bussen. Kom her da. Gud, hjelp. Ja, kom her. Ok. Ja, ja. Ok, zombies, creepers, helt ok, ja. Katter, nei. Ja. Ok, ok. Åh, oh, sånn ja. Men ok, men nå må jo vi finne en vei ut da. Ja, kanskje det er best at du går først da, Bjørn, og så går som nummer to, og så katten som nummer tre. Ja, ok. Ja. Kom, pussy, bare fyll litt Svein. Kom igjen nå, pussen, kom her. Oh, wow. Følg med hvor du går, du, Bjørn. Ja, jeg gjør det. Ja. Å nei. Å nei. Svein, kom deg opp. Hva skal du ned i der da? Ja, men du skremte meg. Ja, men åh. Ah, katten satt... kommer, Svein. Hvor er han? Han er her på min sida. Heia, bussen, kom her. Ok. Sånn. Ok, ok, vi prøver denne veien, for her har vi ikke bordet. Ja, har du noen torches? Ja. Jeg har brukt opp mine. Ja, kom da, bussen. Kom da. Ja. Ok, over her da. Ja. Ja. Det er en lydig katt da. Ja. Du må huske å sette opp fakler der, ja. Ja. Se her. Hvor? Oi. Se hva? Ingen adgang, fallfare. Oi. Hvor ble pussen da? Pussen? Pussi? Pussen? Den er kloakke. Nei! Kan han klatre? Pussen, kom igjen. Kan klatre opp. Der ja. Åh, ja, kom igjen. 1, 2, 3. Åh, opp med det. Der ja. Okay. Der ja. Okay. Ja, men det var noe problem. Kan jeg få komme forbi katten her? Ja. Kom igjen. Pusten, kom igjen. Ok. Ja. Ok, det er en cave her. Skal vi se om vi finner en vei ut her? En cave? Ja, ok. Nå er det inne i cave igjen nå. Åh, oh, wow. Ja, ikke det sånn typisk da? Jo. Kom igjen, pusten. Åh, wow. Ha, pass på noe. At ikke faller ned. Det er sånn ravine. Ja. Hva vei skal vi? Jeg tror jeg ser dagslys, eller lys i hvert fall. Ja. Kom da, pussen. Her er det en utgang. Her er det en utgang. Ja. Pussen gneller så mye. Merker ikke det, Bjørn? Jo. Ja. Men hvor er vi nå, da? Jeg tror vi skal denne veien, Bjørn. Hvor? Kanskje? Jeg ser et tak. Vi skal denne veien. Hvor er pussen? Pussen kommer. Åja, pussen, kom da. Ok. Vi må inn i byen igjen. Ok, det er det her. Det er der borte, ja. Oh, wow. Bare spør ikke du dette gjennom isen nå da, Bjørn. Ja, du er den rette som snakker der, da. Ja. Skal vi se pussen der, pussen? Der er han. Ja, kom da. Må ikke du dette ut til vannet, pussen? Nei. Han sklir på isen. Hæ? Han sklir på isen. Ja. Jeg kommer nærmere nå. Ja, jeg bare går først, du. Ja. Jeg går. Ja. Ok. Hadde ikke du en diamond pickaxe, som jeg bør gi tilbake til han Tom Reidar? Jo, stemmer det. Jeg må nødt til å gi han tilbake. Ja. Jeg synes det, for han sa at den var veldig dyrbar, eller noe sånt. Ja. Fortig, Svein! Fortig! Ja, ok. Putt den opp i kista her. Skal vi se. Sånn. Og så kan vi få noen... bein og som i brain. Sånn. Ja. Okay. Ja, heia, pysen. Okay. Her er ordføreren sitt hus. Ja. Okay. Kom da, pysen. Hallo? God dag. La meg få lov til å stoppe her. Vi har funnet katten din. Se her. Ja. Nei, sitt her. Hei, pysen. Kom opp. Kom opp. Ja. Skal vi se. Nå må du få lov til å ligge i senga, vet du. Det er koselig, vet du. Du må bare få ligge der nå, altså. Han er sikkert lang. Var veldig kald han nå, vet du. Ser du, han hopper den glad greia. Se det. Men du, da vil jeg ha et svar jeg ordfører på hvorfor, hva var det som skjedde? Hvorfor kom det masse zombies? Hva var den alarmen? Vi har hatt mye problemer med zombier som kommer hver natt. Jaha. Og forstyrrer oss, og... ergo alarmen. Det er et stort problem for oss nå for tiden. Det sliter vi veldig mye med for tiden, altså. Ok, hva kan vi gjøre med det da, Svein? Bjørn. Hva med gjeten? Hæ? Hæ?
Yetien? Ja. Nei. Ikke snakk om noen yeti her. Nei, du, yeti er ikke farlig. Men på turen vår nå, helt ifra Nordpolen, så har vi møtt på to yeti. Og begge har vært kjempesnille. Mm. Du trenger ikke være redd. Jeg vet ikke om jeg vil tro deg, altså. Nei, men de er ikke farlige. De er kjempesnille. De liker jul. Og han ene er faktisk naboen til julenissen og sånn. Tuller du? På Nordpolen. Så dere er redd yeti? Altså, jeg forstår jo at de er litt redd yeti med tanke på zombie-invasjoner og sånne ting. Ja. Men altså, du bør ikke være være skeptisk, altså. Ok. Altså, jeg har en plan. Hør nå, ordfører. Hva hvis vi sier det sånn? At vi snakker med yetien, og så kommer han til landsbyen, og så kan han være vokter for dere, så da kan dere koble ut den alarmen og sånn, og når det kommer zombies, så kan yetien skremme dem vekk og sånn. Ja. Ja? Det hadde jo vært en idé, men jeg er litt skeptisk på yetien da, men... Neida, det går fint det. Vi har bare sett dem liksom, vi har ikke sett dem gjøre noe med oss, men vi er... De ser litt skumle ut. Ja. Det må du være enig i det. Jo da, men... Men vi gir deg en sjans, For det okay. Som er saken, det er at yetien han er veldig trist på grunn av at dere har ikke lyst til å ha han inn i landsbyen, og så har han ikke noe julepynt. Så hvis du har noe julepynt til han... Julepynt, det har jeg liggende her, ser du. Ja. Så da kan vi ta det med til yetien, og så gjør vi en avtale, så gir vi det til yetien, og så kan han da komme her til å hjelpe dere og sånn, og være vokter for landsbyen. Jeg synes det høres ut en kjempeplan. Ok, greit. Ja, men ok. Ja. Ja, her er julepynt. Ja. Bare ta disse her, gi det til yetien. Så... Oi. Kanskje vi kan være venner med yetien likevel. Kanskje. Ja, da, dette her går bra. Ja, ok, greit. Ja. Men da... Får dere ha lykke til? Jo, like så. Så ses vi vel snart igjen, tenker jeg. Ja. Ha det godt. Ha det godt. Ok. Men da må vi komme oss til yetien med, Svein. Ja, hvor det var han? Det er denne veien. Sikker? Ja. Nå vet du, nå kommer yetien til å bli glad. Nå redder vi julen, Svein. Dette her er kjempebra. Ja. Dette her er gøy. Hva var den hette? Pjeti. Yeti? Au! Det ser ut som han er her. Nei, hysj, hysj. Jeg hører plystring. Han er her nede. Ja, men Bjørn, hæ? Bjørn. Kanskje du skal bare gå og pynte, så kan jeg gå ned og snakke med han? Ja, så overrasker meg. Ja. Ja, ok. Ja, så bare gå og pynte nå. Ja, det skal jeg gjøre. Skal vi se her da, hvor han er her da. Der har vi han. Hallo, kompis. Nei, men hei. Ja, hallo. God dag. Hva du gjør på den her da? Jeg står og fisker. Står og fisker? Har du fått noe da? Ja, jeg har noe fisk liggende i ovnen, men det tar litt lang tid, så noen ganger så får jeg ikke fisk. Det er ikke så mye fisk som svømmer her alltid. Nei, jeg tror ikke jeg så noe, i hvert fall ingenting det er svømt der da. Nei. Men det er jo sånn det er i denne verden. Ja. Så. Ja. Skal vi kjøre da? Skal jeg prøve å hjelpe å fange fisk da? Kanskje? Ja, kanskje det. Kanskje det hjelper. Ja, skal vi kjøre. Ok, jeg ser egentlig så langt da. Nei. Det går sikkert fint. Se der, fikk jeg fisk. Fikk fisk og greier? Yes. Kan fange han bare med armene dine? Bare flyge fiskere? Nei, altså, jeg vet ikke. Du vet ikke, bare kom flygene. Hallo? Der nå, ja. Hallo, Bjørn. Hei. Hallo. Hei, sant. Kom. Der er noe her oppe. Ja. Er det zombier igjen? Nei, det er ikke zombier. Det er... Se her. Se nå. Jeg tror du kommer til å bli glad nå. Oi. Hopp. Se. Ta-dam! Nei, men så koselig da. Det er julepynt. Nei, så koselig. Har fått opp malerier og gaver til deg og... Såpass.
Nei, nå fikk jeg julestemning. Ja, så bra. Og så oppi her så er det masse meloner. Meloner? Ja, og det er ikke meloner på grunn av jeg klarte å ødelegge den ene gaven når melonene datt ut av, altså. Det var sånn. Det var sånn sånn det skal være. Så, god... Ja, ok. Ja. God jul! Ja, men det var koselig. Tusen takk! Ja, ja, god jul! Ja, så ja, da har vi snakket med ordføreren i landsbyen. Det er han som har gitt deg alle de gavene og sånn her. Ja, og den avtalen vi har gjort er det at du har sikkert hørt en alarm som går av og til. Ja, det er zombie-alarmen deres. Ja, ja. Så den avtalen vi har gjort er at du skal få være velkommen i landsbyen hvis du kan være vokteren deres. Du skal passe på at det ikke kommer zombies og sånn. Skremmer deg vekk. Ja. Så da kan du jo feire jul. Nå har vi gjort noe bra, Svein. Yay! Så gøy. Ja. Så dette her er jo flott. Ja. Ja. Så, men hva kan... wow. Vet du hva, Svein? Nei. Vi må redde julen med, før det er for sent. Wow. Ja. Jeg har ikke klart å glemme det. Nei, det ble så mye her nå, så med... Hva var det du heter nå igjen? Jeg heter Pjotr. Pjotr var det, ja. Vi må videre med, for det har seg sånn at julenissen, han har reist på ferie i år. Han er reist på ferie til Karibien. Og derfor blir det ikke delt ut gaver og sånn. Så vi er på vei til Karibien for å levere noen småkaker og noen melk til han. Og så få han hjem igjen til Nordpolen før julaften. Jeg vet om et skip. Et skip? Som er i nærheten. En seilbåt. I nærheten av landsbyen. Så vi kan bruke den for å komme til Karibien? Ja, det kan det. Wow, så kult! Ja, okay. Jeg tror den ligger øst for landsbyen, faktisk. Ok, men da skal... Jeg vet ikke om dere har kompass eller noe. Neida, men vi skal finne den. Tusen takk, det var veldig gøy å hilse på deg og sånn. I like måte. Hvis jeg ser Miroslav igjen, så skal jeg si ifra at vi har funnet deg, og alt står til vel og sånn. Alt står vel til, et eller annet sånt. Så koselig. Ja. Ja, yes. Ja. Da får du ha en god jul, og så ses vi. God jul, ja. Pjotr? Ja, Pjotr. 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 Ja. Ha det bra. Ha det godt. Skip. Skip, ja. Ok, så nå finner vi skip, vet du, Svein. Ja, nå er jeg spent på hvor det var. Hvordan var det så det var? Det var øst, så jeg vet ikke hva som er øst, jeg. Skal vi prøve? Vi prøver denne veien med. Vi går her. Denne veien, ja. Der er folk, de har gjemt seg inne. Det er kaldt, vet du. Ja. Skikkelig kaldt. Mørkt og skummelt, uffa meg. Ja. Men det er jo ingenting her, da. Jeg ser et fyrtårn. Ja! Wow. Her må det jo være skip. Fyrtårn, det tyder jo på båter og sånne ting. Ja. Skal vi se da. Hvor er du, Ben? Ja, der er du. Der er det skip. Wow! Kom nå, Bjørn. Skynd deg. Ja, forsiktig nå. Wow. Ikke snubla og slå deg og sånn. Nei. Wow, skip. Kom igjen. Jeg kommer. Jeg skal ombord i skipet. Wow. Den er jo råkul. Wow, du brydde deg ikke mye om at det var kaldt vann, nei? Nei. Wow, se på dette her da, Bjørn. Øst, vest, nord og sør. Kult! Skal vi se. Hva ser jeg her inne da? Her er senge og Men, Svein? Wow! Det er jo drømmen min litt her nå. Ja, men Svein. Skal vi se. Svein, ro deg ned. Ro deg ned. Hør på meg nå. Ja. Vi har et problem. Hva? Vi kan ikke bruke det skipet her. For det er ødelagt, og det er frosset fast. Ja, nå blir Epic Dimitar stum nå. Hvordan skal de klare å fikse skuta? Blir det noe tur til Karibien i det hele tatt? Og kan de egentlig bare ta skuta uten å spørre først? Følg med i neste dramatiske episode av Julereisen til Karibien.